Hei! I dag skal vi ta for oss prosentvis øke og prosentvis nedgang. Dette hører til både i matte 1P og i matte 2P. Vi begynner med prosentvis øke, altså når en verdi øker. I en butikk skal en vare settes opp med 20%. Den opprinnelige prisen, den er 100%. Den nye prisen, den blir da de 100% pluss de 20% som varer blir satt opp med. Altså den nye verdien, den er 100% pluss 20%, altså 120%. Hvis vi nå finner prosentfaktoren på samme måte som vi har gjort før, 120% delt på 100, blir lik 1,20. Nå kaller vi ikke den for en prosentfaktor lenger, vi kaller den for en vekstfaktor, fordi vi har med en verdi som øker, altså verdien vekser med 1,20. Vekstfaktoren kan man altså finne ved å vite den nye verdien, eller ved å vite prosentfaktoren til prosenten som verdien øker med. Hvis vi bruker prosentfaktorene, så må vi først finne prosentfaktoren til den verdien som vi øker med. Vi hadde 20% øke, finner prosentfaktoren til 20% og deler med på 100, og vi får 0,20. Prosentfaktoren til 100% på samme måte, 100% delt på 100, og prosentfaktoren til 100% blir 1. Så vekstfaktoren finner vi da ved å ta 100% pluss 20%, 120% delt på 100, altså 1,20. Eller vi kan tenke 1 pluss 0,20, altså 1,20. Så det er to måter å finne vekstfaktoren på. Enten så må vi gjøre prosentendringen om til prosentfaktor, og så plusser på 1. Eller så finner vi ut hva den nye totale verdien er i forhold til den opprinnelige, og så deler vi på 100 for å finne faktoren. Dermed kan vi også finne tilbake igjen til prosentfaktoren. Prosentfaktor ved å ta vekstfaktoren minus 1, vekstfaktor minus 1, for eksempel 1,20 minus 1, så er vi tilbake til 0,20, som er prosentfaktoren til 20%. Eller hvis vi bruker prosentene, så har vi altså vekstfaktoren først ganger med 100% for å få den nye totale verdien. Og så må vi ta minus 100 etterpå for å finne tilbake igjen. Vi skal ta noen eksempel for å vise dette. Eksempel 1. Finn vekstfaktoren til 21% øke. Vi vet at den opprinnelige verdien, den er 100%. Så den nye verdien vil være 100%. Pluss 21%, altså 121% i forhold til den gamle verdien. For å finne vekstfaktoren så tar vi de 121% og deler på 100, og vi får 1,21 som er vekstfaktoren. Hvis vi vil bruke desimaltall, så kan vi da. Da må vi først finne prosentfaktoren til 21%. Da gjør vi ved å dele på 100, og vi får 0,21. Og vekstfaktoren finner vi ved å ta 0,21 pluss 1, som blir 1,21. Eksempel 2. Finn prosenten når vekstfaktoren er 1,356. Hvis vi bruker prosenter, så må vi først finne den nye verdien i prosent. Den nye verdien i prosent er 1,356 ganger 100%, som blir 135
1,6%. Da har vi den nye verdien. Den opprinnelige verdien, den er jo 100%. Så for å finne prosentendringen, så må vi ta den nye prosenten minus den opprinnelige verdien, og vi får 35,6% endring. Med desimaltall så vet vi altså at prosentfaktoren er vekstfaktoren 1,356 minus 1, altså 0,356. Og for å komme fra prosentfaktor til prosent, så ganger vi med 100. 0,356 ganger 100% har likt 35,6%. To måter å gjøre det på. Svarene blir nett like. Vi skal ta et nytt eksempel. En vare øker i pris med 30%. Varen koster før 450 kroner. Hva blir den nye prisen? Den opprinnelige prisen, 450 kroner, det er jo 100%. Så den nye verdien til varen vil være 100% som opprinnelig verdien, pluss 30% øken, altså 130%. Så finner vi vekstfaktoren til 130%. Den er altså 130% delt på 100, som er 1,30. Og så vet vi at når vi skal finne en ny verdi, så skal vi ta vekstfaktoren ganger sammen med den opprinnelige verdien. Så den nye prisen, den vil være vekstfaktoren 1,30 ganger den opprinnelige verdien 450 kroner, og vi får 585 kroner. Altså, vi finner den nye verdien ved å ta den opprinnelige verdien ganger sammen med vekstfaktoren. Og da skal vi snakke om prosentvis nedgang, altså når en verdi minker. Det er alltid den opprinnelige prisen som er 100%. Det vi kan tenke er at når vi setter ned prisen på en vare, så er den høyeste prisen som er de gamle 100%, og den laveste prosenten som er den nye verdien. Og hvis vi for eksempel setter en pris ned med 10%, vil den nye prisen bare være 90% av den gamle, fordi at den gamle verdien er 100% minus de 10% som verdien går med, altså vi står igjen med 90%. Vi skal ta eksempel for å vise dette. Prisen på en vare er 250 kroner, og den prisen blir satt ned med 10%. Hva blir den nye prisen? Først må vi finne ut hva vil den nye verdien til varen være. Jo, altså ny verdi, det er de 100% som er opprinnelig, minus de 10% som prisen går ned med. Varen vil ha en verdi på 90% i forhold til den opprinnelige. Så må vi finne vekstfaktoren til 90%. Da deler vi altså 90% på 100 og får 0,90. Det er altså samme måte som vi fant vekstfaktoren ved øke, og som vi finner prosentfaktoren, vi deler på 100, men vi kaller det altså for en vekstfaktor, for prisen eller verdien endrer seg. Og så vet vi at når vi får å finne det ny pris, eller ny verdi, så må vi gange sammen vekstfaktoren med den opprinnelige prisen. Så ny pris vil være altså vekstfaktoren 0,90 ganger med 250 kroner, og vi får 225 kroner som ny verdi. Prosentfaktoren, altså 0,90, kalte jeg for en vekstfaktor ved 10% nedgang. Ved prosentvis nedgang så finner vi altså vekstfaktoren ved å ta de 100% som er opprinnelig verdi, minus så mange prosent som verdien går ned. Da finner vi hvor mye som er igjen av verdien. Og så deler man på 100 for å finne faktoren. Eller vi kan ta 1 minus prosentfaktoren til så mange prosent som man går ned.
prosentfaktoren kan vi da finne ved å først finne ut den nye verdien i prosent, så ta minus 100% som opprinnelige verdien, da får vi igjen hvor mye den har endret seg, og så deler vi på 100 for å finne prosentfaktoren. Eller vi kan ta 1 minus vekstfaktoren. Det er så to måter å finne det på, enten med prosenter eller med desimaltall. På samme måte som før, hvis vi ganger sammen vekstfaktoren med den opprinnelige verdien, så vil vi få den nye verdien. Vi skal ta noen eksempel. Finn vekstfaktoren ved 13% nedgang. Den opprinnelige verdien er 100%, og verdien går ned med 13%. 100% minus 13%, og da står vi igjen med 87%. For å finne vekstfaktoren, så deler vi altså 87% på 100, og vi får 0,87. 0,87 er altså vekstfaktoren ved 13% nedgang. Eksempel 2. Finn prosenten når vekstfaktoren er 0,91. Hvis vi gjør det først med prosent, så må vi da først finne den nye verdien. Da tar vi 0,91 som vekstfaktoren, ganger det med 100% og får 91%. Det er altså den nye verdien. Opprinnelig verdi er jo 100% minus den nye prosenten, som er den nye verdien, og da får vi 9%, som er hvor mye verdien har endret seg. 9%. Hvis vi tar det med desimaltall, så har vi altså prosentfaktoren som er 1 minus vekstfaktoren 0,91, 0,09. For å finne prosenten til prosentfaktor, så må vi altså gange med 100%, og vi får 9%. Et siste eksempel. Turi tjente i august 21 000 kroner. I september tjente hun 5% mindre enn i august. Hva tjente hun i september? To måter å gjøre det på. Vi begynner med prosent. De 21 000 kronene, det er jo de 100% hun tjener i starten. Så i august så tjener hun 100%, og i september så tjener hun 5% mindre. Altså, i september tjener hun 95% av det hun gjorde i august. Så må vi finne vekstfaktoren til 95%. På vanlig måte vi deler på 100, og vi får 0,95. Og så vet vi at når vi skal finne en ny verdi, så må vi ta vekstfaktoren og gange sammen med den opprinnelige verdien. Så ny verdi er altså 0,95 ganger med 21 000 kroner, og vi får 19 950 kroner. Hvis vi vil ta det med desimaltall, så må vi først finne prosentfaktoren til 5%. Prosentfaktoren til 5% finner vi ved å dele på 100, og vi får 0,05. Vekstfaktor finner vi altså ved å ta 1 minus prosentfaktoren, 0,05, og får altså 0,95. Og som vi mister, den nye verdien finner vi ved å ta vekstfaktoren 0,95 ganger den opprinnelige verdien på 21 000 kroner, og vi får 19 950 kroner.